Velkommen tilbake igjen til en ny video på min kanal. I dag tenkte jeg å ta dere med gjennom dagen, en sånn en dag i livet vlogg. Det tror jeg kan bli veldig bra. I dag er det mandag 8. februar, og klokka er 8:45, og nå er det snart på tide med frokost. I dag har jeg fri fra både jobb, altså være moda, og jeg har ingen forelesninger på skolen. Og det er det beste jeg vet, å starte mandagen sånn, fordi mandagen er generelt en litt travel dag. På mandager så er det mye planlegging. Jeg planlegger uker, middager, jobb og så videre. I tillegg så er det den dagen de aller fleste kundene mine har ukesrapport, altså jeg følger de opp, svarer på meldinger og gjør justeringer og sånne ting. Det er også den dagen jeg da handler mat og matpreppe, og så skal vi på trening i dag, ja. Jeg tror det blir en kjekk dag å følge med på, så det første jeg skal starte med nå er jo da frokost. Hvis dere følger meg på Instagram, så vet dere at jeg har havregrød til frokost nesten hver dag. Så det skal vi lage i dag også. Her pleier jeg som regel å starte arbeidsdagen min. Jeg sitter her og spiser frokost, og så planlegger jeg å gå gjennom ting med kunder og sånne ting. Så det gjør jeg så å si hver morgen. Sjekke kunder, mail og så videre. Og ja, så det skal jeg gjøre nå. Jeg har fått svart alle kundene, og jeg har gjort litt sånn jobb med mail og sånne ting. Nå kjenner jeg at jeg allerede trenger en kaffe, og det her er en sånn ny greie at jeg har begynt å drikke kaffe. Så nå kan dere få lov å bli med meg og se hvordan jeg lager kaffen min for tida, fordi jeg har fått en del spørsmål om hvordan jeg gjør det. Vi har hverken kaffemaskin, vannkoker eller noe sånn, sånn at jeg koker vann med gryta. Så bruker jeg skummamelk. Tar jeg ganske lite av det, bare sånn. Og så har jeg en melkeskummer fra IKEA. Og så liker jeg å ha i litt smak, så jeg har noen dråper. Det er disse her. Det er Monster Zero Drops. Så jeg tar bare i sånn 3-5 av de. En god teskje rett i vannet. Jeg husker søsteren min betalte meg. Jeg fikk 50 kroner for å drikke kaffe i en jul, tror jeg det var det, et eller annet sånt. Så ting har jo skjedd. Nå skal jeg planlegge matprep og skrive handlelister. Og når jeg gjør det, så prøver jeg å tenke at jeg annen hver uke har fisk som matprep. Den første matprepen for denne uka her, det blir torsk. Også utenom det, så må jeg selvfølgelig handle inn sånn påfyllvarer, og da sjekker jeg bare kjøleskapet, ser hva det er jeg har lite igjen av, og følger på med det som trengs. Når jeg er ferdig med det, med planleggingen og handlelister og sånn, så drar jeg nok til butikken med en gang, og matprepper. Sånn at da matprepper jeg lenge før jeg faktisk skal ha middag, men da står det klart jeg skal ha det. Jeg er ferdig med alt av planlegging, og jeg tenkte å sjekke kjøleskapet og fryseren før jeg skriver ferdig handlelista.
Så då är tillbaka till köket. Okej. Så i kylskåpet så delar jag platsen med Ida. Ida har de två nedersta, jag har de två översta. Och som dere ser är det allerede ganska mycket mat, så det är egentligen bara mat till middag och lite påfyll jag trenger. Så jag trenger en box te med cottage cheese för exempel, eller att jag har två stående. Och så är jag lite nyfiken på, ja, där är det nog. Så ska jag köpa mig skyr och proteinpudding. Jag liker att ha stående tre av kvar. Så har jag pålägg och jag har mer uppe där, så det klarar jag mig med. Trenger inte mer av det. Ägg har jag och uppe här har jag egentligen också ganska mycket, men jag kan gärna ha en typ te med frukt. Jag ska laga potetstappar. Trenger nog någon mer potäter än detta. Jag har ju inte bil, så jag måste gå till butiken, och då är det grejt att ha matvarorna i en sån bag med ryggstroppar. Så har jag med mig ett handlenät tillfälle jag trenger det, och så är det såna här. Det kan nog säkert sett såna för, men det är genbruk pose. Jag har i alla fall två såna som du kan bruka i frukt och grönsaksavdelningen. Det är ett väldigt bra miljötips, så att man släpper och bruka så mycket plast. Idag handlade jag på Kiwi, och det är inte något speciellt annat grund än att de hade en del tillbud som passade med mathandeln idag. Men som generellt så varierar jag väldigt hur jag handlar. Jag arbetar på Rema, arbetar på Extra, Kiwi och så vidare. Men då ska få se det jag har köpt i alla fall. Det första, jordbär. Det är inte något jag brukar köpa på vintern, men nu är det på tillbud. Det är säkert på grund av det är Valentine's på söndag. Har de väldigt gärna med chokladpudding eller proteinpudding då? Det som du ser, det må dere prøve. Og så har jeg kjøpt bananer. Det har jeg typisk i måltid før trening, da liker jeg veldig godt å ha det. Gulrøtter. Aspargesbønner. Det kjøper jeg frossent, og det er til matpreppen. Og så er det torsk. Dette er first price, jeg har ikke hatt den før, men det er helt sikkert kjempegreit. Det er torskefilet uten kinn og bein. Proteinpudding, 4-pack. Dette er andre gang jeg kjøper den. Jeg synes den var veldig god. Jeg har kjøpt isbiter. Jeg synes det er veldig greit å ha det gjerne. Til torsk er det jo veldig godt med bacon. Dette er kyllingbacon, og det er veldig rett og slett fordi det er mye magrere. Så det er et sunnere alternativ, spesielt når jeg skal ha det 3 eller 4 dager på rappen, så er det greit å bare gå for det. Og så er det leverpostei, eller kyllingpostei da. Kyllingpostei synes jeg er veldig godt. Det er igjen magrere, bedre næringsinnhold. Poteter, det skal jo bli til potetstappa. Kikarter. Jeg skal prøve å lage en sånn snacks. Ettersom det blir i dagens video, så kan jeg egentlig bare si at jeg skal koke de, rulle de i kesam med krydder og steige de i ovnen. Det som er bra med kikarter er jo at det er mye proteiner. Så det er en proteinrik snacks. Så måtte jeg jo ha kesam og cottage cheese, det må man alltid ha. Skyr, denne gangen ble det to med blåbær, og den her med kaffe og vanilje. Det var de hadde, så det ble de. Men blåbæren er generelt en favoritt, den kjøper jeg som regel hver gang. Og til slutt, det siste jeg har, er kiwi. Visste dere at
kiwi inneholder mer C-vitamin enn appelsin. Så det er veldig lurt å spise det nå på vinteren. Inneholder også mye fiber. Har det for eksempel bare bart, men veldig gjerne på gresk yoghurt. Nå skal jeg bare legge det der inn i kjøleskapet og i fryseren. Det her vet dere sikkert, men husk at hvis du kjøper påfyll av ting du har rester av, så må du legge det nyeste inn der. Så slipper du å kaste mat fordi det går på dato. Jeg kaster generelt sett veldig lite mat, og det tror jeg har mye med akkurat det der at jeg passer på at det som er eldst ligger ytterst. Hvis det er en ting jeg ser frem til med fremtiden når jeg eventuelt har en egen leilighet eller noe sånt, så er det å ha et svært kjøleskap. Altså, da skal jeg ha et helt kjøleskap uten fryser. Sånn at jeg ville hatt liksom høyt kjøleskap, og så en høy fryser. Eventuelt har dere sett sånne der, har dere sett sånne franske kjøleskap, sånne som har sånn. Og så er det på en måte bare kjøleskap, og så er det skuffer til fryser. Det har jeg veldig lyst på. Så vet dere det. Nå skal jeg begynne på matpreppen. Jeg lager det til 4 dager. Så det første jeg gjør er å sette ovnen på 200 grader, fordi i ovnen skal jeg ha baconet. Og det jeg skal gjøre nå er å skrelle potetene og sette dem på kok, sånn at jeg kan lage potetstapper. Og når det er på kok og ting begynner å bli klart, så begynner jeg på torsken. Og da steiker jeg torsken i smør og salt og pepper, og så lager jeg potetstapper til slutt. Cirka. Men dere skal få lov å se. Nå er klokka 12, mens jeg holder på å lage mat, og jeg må ha litt lunsj. Jeg er sulten. Så jeg har lagt meg en skål her. Det er gresk yoghurt med vaniljeprotein. Det er knekkebrød, rørte skogsbær, kiwi og mandelsmør. Så det spiser jeg bare litt mens jeg holder på. Nå er matpreppingen ferdig. Klokka har blitt 1 akkurat. Og nå har jeg fått skjeina opp her. Jeg har fått rydda vekk alt. Jeg har skrudd på oppvaskmaskinen. Matpreppen står her og bare kjøler seg helt ned før jeg legger det i kjøleskapet. Sånn at nå er potetmosen i bånd, og så er det aspergesbønnene, torsken og bacon. Det ble veldig bra. Det neste på planen nå er egentlig bare å jobbe, så jeg blir nok sikkert sittende her i et par timer. Det gjør jeg nok frem til Ida kommer hjem i sånn 4-5-10 år, og da spiser vi mat, fordi vi skal trene etterpå. Så frem til det er det ikke så mye mer som skjer. Nå er Ida hjemme fra praksis, så at nå er det egentlig bare å få i seg litt mat og reise på trening. Så at da lager jeg meg armeriddere, så jeg skal ha på skogsbær og banan. Tacos! Thank you.
Nå er jeg altså tilbake igjen fra trening. Jeg avsluttet med 20 minutter på møller, fordi jeg tenkte jeg hadde beveget meg litt lite i dag. Hadde egentlig bestemt meg for å gå 30 minutter, men det ble bare 20. Men jeg ser... Jeg har faktisk fått inn 10.000 steg i dag, så det er veldig godkjent. Som dere sikkert så, så trener vi full kropp, og det trives vi veldig godt med. I dag så var det kun meg og Ida, men til vanlig så er jo også Maren med, med hun på jobb. Og nå er det egentlig på tide med mat. Nå skal jeg ha den torsken, det gleder meg veldig til. Så blir vi nok sittende der resten av kvelden. Er klokka blitt 9:50, og det nærmer seg soving. Vi har sett på Mesterens Mester og Love Island, og bare slappet av i sofaen. Det er som regel der kveldene ender, og det synes jeg er veldig koselig. Nå er det på tide å legge seg. Begge to skal opp tidlig i morgen, sånn at nå skal jeg egentlig bare gjøre meg klar for kvelden. Det har vært veldig gøy å ta dere med på dagen. Jeg håper dere synes det var kjekt å se på. Hvis dere gjorde det, si gjerne videoen en tommel opp, sånn jeg kan se det. Hvis dere vil se mer av meg og livet og alt det greiene, så abonner gjerne på kanalen. Tusen takk for at du så på, så ses vi i den neste videoen. Thank you.